Velkommen til dette ekstraordinære formannskapsmøtet i dag, 5. januar. Dette møtet er innkalt i henhold til kommunelovens bestemmelser om hastesaker. Og det er orientert om dette på kommunens hjemmesider om strengere koronaregler, og der det vises til en forskriftsendring. Og det er den forskriftsendringen vi skal behandle i dag. Før jeg starter møtet, så vi har jo en saksliste som vi får gå etter. Først og fremst har vi et opprop. Da starter oppropet. Anne-Kari Holm, det er greit. Jeg er til stede. Jens Bakke. Ja. Fridtjof Dahlen. Ja. Linn Laupsa. Ja. Helge Bergseth Vangsmoen. Ja. Johan Johansen. Ja. Linn Andersen. Fredrik Holm. Her. Bjørg Lund. Ja. Håvard Tafjord. Ja. Elin Alexander. Ja. Per Christian Dahl. Ja. Og Per Egil-Evensen. Her. Beklager, jeg glemte å tilkjennegi hvilket parti dere kommer fra. Dette blir jo stimet, så det burde jeg gjort. Men det skal jeg iallfall gjøre når dere får ordet. Da går vi til sakslisten. Og da er det første sak, det er godkjenning av innkallingen. Kan innkallingen godkjennes? Ja. Så er det godkjenning av saksliste. Som sagt, kun én sak. Kan det godkjennes? Og da kommer vi til første politiske sak, og det og eneste i dette møtet. Det er covid-19, koronapandemien, forslag til midlertidig forskrift om forebygging av koronasmitte. Og da vet jeg at kommuneoverlegen skal være til stede her nå. Så da gir jeg ordet til kommuneoverlege Kjersti Jøsund. Vær så god. Takk for det, ordfører. Takk for at jeg har fått komme til formannskapet for å redegjøre litt for status her i Halden. Vi er inne i kanskje to av de mest spennende ukene gjennom hele pandemien, hvis vi ser bort fra selve starten på den. Vi innførte jo en god del lokale tiltak 30. november, og vi fikk smittetallet ned fra de første ukene. De to siste ukene i november så var vi oppe i 160 per 100 000 i Halden på det meste. Og som mange av dere vet, så lå det på 20 per 100 000 først, hva som definerte et rødt land. Nå er det hevet til 25. Nå har vi fått det ned i 80 per 100 000 i Halden. Og det er nok lett å tenke at vi har lave smittetall i Halden og har hatt det gjennom november og desember, fordi vi kan sammenligne oss med nabokommunene våre, som har hatt betydelig høyere og fortsatt har det. De har vært oppe i 300-400 per 100 000 i en del av nabokommunene våre. Så det er klart, selv om vi opplever at vi har lave smittetall, så er det ikke lave smittetall hvis vi ser på det som en kommune i nasjonen Norge, og ikke bare som i en region hvor vi har hatt et ekstremt høyt smittepress. Regjeringen kom jo med flere tiltak og anbefalinger, også regler på søndag. Vi oppfatter jo det sikkert alle som en mer eller mindre sosial nedstenging nå på nyåret. Vi i kommuneoverlegekollegiet i Østfold har vært bekymret for de nasjonale julerådene, og har også gitt uttrykk for det.
Det at så mange møtes og reises, det er ikke til å unngå i jula, men det å åpne opp for større selskaper, det har vi vært bekymra for, og det er vi fortsatt bekymra for. Vi har sett lavere testaktivitet i hele regionen vår, også her i Halden. Det har gått ned med nesten 25% sett over ett i ukene 52 og 53. Men hvis vi ser enkeltdager akkurat rundt julaften og første juledag, tilsvarende nyttår, så var det veldig lave tall akkurat rundt disse dagene. Så det er litt ujevnt fordelt i ukene. Det har vi også sett i smittesporinga vår. Det er flere som har testa positivt nå, som kommer seint inn i loopen vår. Det vil si at de har vært hjemme med symptomer i både 4 og 5 dager før de tester seg. Mye sikkert med tanke på at man ikke har vært på skole eller jobb. Men da kommer vi seint i gang, og da har man også rukket å truffe mange. Og de man har truffet, har også nesten rukket å truffe enda flere. Så det å teste seg tidlig er viktigere enn noen gang. Så disse 2 ukene vi går inn i nå, i januar, de er vi kjempespent på når det gjelder smittetallene. I uke 52 så hadde vi 8 smitta. Så økte det på nytt til 17 smitta i uke 53. I går hadde vi 4, og så får vi se hvordan det blir videre gjennom denne uka her. Det regjeringen helt konkret har bedt oss om å gjøre, det er å vurdere spesielt 4 punkt for kommuner med stort smittetrykk. Og med 80 per 100 000 så må vi si at vi har det, og vi har hatt det lenge. Vi har hatt, i 7 uker har vi hatt såpass høyt smittetrykk eller høyere. Det første punktet det var barneskoler og barnehager, om de skal følge veilederen på rødt nivå. Det er kanskje det aller, aller vanskeligste jeg har besluttet, akkurat dette. Vi vet at det går utover barna. Flere må være hjemme deler av skoledagen. Selv om ikke dette er stengt, så begrenser det både barn og ansatte og foreldre i stor grad. Dette vedtaket har jeg til tross en del tvil valgt å fatte, nettopp fordi at det er så usikkert nå. Vi ser at det er lettere å åpne opp igjen enn å hente inn store utbrudd. Hadde vi hatt ett stort utbrudd i Halden gjennom denne perioden, her, så hadde det vært enklere. Men det vi ser er at fra å ha gått til litt større utbrudd, så har vi mange korte smittetråder. Det vil si vi har veldig mange smitta som ikke henger sammen som andre som vi kan se. Det er klart de henger sammen på et eller annet vis, men vi ser ikke alltid hvor de henger sammen. Det er fordi 1 av 5 har ukjent smittevei. Så istedenfor å ha større utbrudd i et begrensa miljø, så har vi nå spredd smitte i hele samfunnet. Det er ikke blant de eldste, selv om vi har hatt utbrudd på Bergheim tilrettelagte boliger, så er det generelt sett ikke blant de aller eldste. Men vi ser ellers at det er en god spredning i alder, miljøer, bosteder. Ikke noe som hoper seg opp noe sted. Det bekymrer oss jo. Så dette sett under rett har gjort at vi har landa på at vi følger veilederen for rødt nivå også for barnehager og barneskoler. Men håper for all del at dette blir kun de 14 viktige første dagene i januar. Dette er noe av det første vi skal reversere, tenker jeg, når vi får en mer stabil smittesituasjon. De neste 3 punktene som vi har blitt bedt om å vurdere, er påbud om bruk av munnbind på offentlig sted der det ikke er mulig å holde avstand på minimum 1 meter. Påbud om hjemmekontor i den utstrekning dette er mulig. Og påbud om stenging av driften av treningssenter, bingo og svømmehaller. Av de 3 så har vi valgt å ikke løfte inn i forskrift som et forslag til dere dette med påbud om hjemmekontor. Og årsaken til det er at dette er et tiltak som først og fremst er gitt med tanke på kollektivtrafikken. Halden har ikke stort press på kollektivtrafikken. Det er mange som går eller sykler eller kjører bil til arbeidsplassen sin. Vi anbefaler fortsatt det, men vi mener at det ikke nødvendigvis er riktig med et påbud i Halden kommune. De andre 2 punktene har vi henta inn i forskriften som dere har fått tilsendt. I tillegg så har vi tatt for oss et punkt med når det gjelder innendørs arrangementer. Det er fordi at vi ser vi har noen steder i Halden med 200, hvor du har muligheten til å ha 200 fastmonterte seter, eller der hvor det er mer enn dette. Med den sosiale nedstenginga som skjer i samfunnet vårt nå, både når det gjelder nasjonale anbefalinger og regler,
pluss de punktene som jeg har nevnt, som vi har bedt om å vurdere, så ser vi ikke at det helt henger sammen med at man kan være 200 med såpass kort avstand i innendørs arrangementer. Vi har vært derfor tatt det inn i forslaget til forskrift at vi velger å redusere dette til 50 personer, og det skal være minst 2 meters avstand hvis ikke du er i samme husstand eller barne- eller barnehagekohort, skole- eller barnehagekohort. Dette gjør vi fordi da vil man fortsatt kunne gå på kino med sine aller nærmeste, uten at man kommer i nærkontakt med andre, fordi vi har en stor kino. Ellers er det jo, det er vel bare salen, tror jeg, Komet og Brygga kultursal. Ellers er det ikke flere steder hvor man har fastmonterte seter. Så får dere korrigere meg hvis jeg tar feil. Så det vi har valgt å ta inn i forskriften er altså dette med innendørs arrangementer. Det er dette med munnbind på offentlig sted, i kollektivtrafikken og taxi. Og så er det dette med treningssenter, bingo og svømmehaller. Det er gjort litt forskjellig og legges fram litt forskjellig i kommunene i Østfold. Flere foreslår å stenge treningssenterne og bingohaller og svømmehaller. Vi har god dialog med treningssenterne og har hatt det over tid i Halden. Vi ser ingen grunn til at vi må stenge helt, men vi begrenser betydelig hva som er mulig å gjøre. Treningssenterne kan kun holdes åpne for individuell trening, det vil si at all gruppetrening og saltrening må stenges. Vi legger begrensninger på antall gjester i lokalet, det skal beregnes ut av, fra størrelsen, og at du kan holde avstand. Og så skal det være bemanning til stede som sørger for at kravet kan etterkommes. Det samme har vi valgt å gjøre for bingohaller. Der har vi også denne avstanden, og svømmehallen velger vi å stenge. Der er det vanskeligere å holde folk fra hverandre. Selv om det skal sies, klorvann, det er ikke det verste stedet å oppholde seg når det gjelder covid-19. Og så har vi med et punkt til med karantene og smittesporing. Det går rett og slett på at innbyggere og besøkere i Halden skal etterleve karantenereglene, og de skal bidra til smittesporing. Vi har ikke valgt å ta inn noe som begrenser ytterligere dette med private samlinger. Det har vi valgt etter tett dialog med politi og andre miljøer i Halden. Vi opplever at haldenserne har vært ekstremt flinke til å følge de anbefalingene som har blitt gitt 30. november gjennom hele desember og i jula. Så vi har ingen bekymringer. Det er både foreninger, klubber, all verdens organisasjoner har rett og slett stengt ned etter våre anbefalinger uten at det har vært behov for forskrift. Så derfor har vi valgt å ikke legge dette inn noe mer, og nå er det også kraftig regulert i nasjonal forskrift. Det var en kort, også kort heller, det var i hvert fall en innledning og en forklaring på hvorfor vi har valgt å gjøre som vi gjør. Dette med tiltak når det gjelder smittevern, det er veldig vanskelig. Vi skal ligge på en god balanse hele veien. Vi skal sørge for å ha tallene nede. Vi skal ha nok ressurser til smittesporing og testing. Samtidig skal vi ikke ramme befolkningen mer enn absolutt nødvendig. Det er en krevende øvelse, men jeg vil takke både administrasjonen og politikere, og ikke minst alle organisasjonene i Halden for et godt samarbeid. For det her klarer vi kun sammen. Så får dere bare stille spørsmål hvis det er noe. Tusen takk. Ja, takk til kommuneoverlegen vår for en fyldig og god redegjørelse. Og da åpner vi for innlegg. Ja, skal vi se, har noen bedt om ordet her? Fredrik Holm har bedt om ordet, vær så god. Takk for det, ordfører. Ja, vi ønsker å støtte denne forskriften. Det her er jo anbefalinger fra regjeringen som egentlig går for ja, samme situasjoner nå, bortimot hele landet. Vi mener at situasjonen er såpass alvorlig at vi støtter forslaget om å gjøre disse rådene til en lokal forskrift.
så er det sikkert noen som vil stille spørsmål om hvorvidt det betyr at politiet skal ut og følge med og lete etter folk som synder og skrive ut forenklet forelegg til de andre som ikke bruker munnbind osv. Politiet skal, eller jeg antar i hvert fall at politiet ikke skal prioritere oppfølging av denne lokale forskriften aller aller høyest, men det gir i hvert fall muligheten til å komme med noen litt saftige sanksjoner dersom man ikke skulle følge disse rådene. Det er dessverre sånn at vi ser at når man har sluppet opp, og når man begynner å bli litt for komfortabel, så stiger smitten igjen. Det er de virkelig stramme, harde tiltakene som fungerer. Det så vi i vår, vi så det gjennom sommeren, og vi ser dessverre at det er nødvendig å gjøre det igjen. Så vi støtter kommuneoverlegens vurdering om å gjøre dette til lokal forskrift. Takk. Ja, takk til Fredrik Holm, Høyre. Vi ser da har Johan Johansen bedt om ordet. Vær så god. Takk, ordfører. Ja, takk for en god redegjørelse. Jeg hadde flere spørsmål, og flere av de er allerede besvart, og det er jo godt. Vi kommer også til å støtte kommunedirektørens innstilling, og jeg er også veldig glad for at kommuneoverlegen sa at vi var bekymret allerede før og under jula. For vi synes jo det er litt rart at man går inn i en julefeiring og en nyttårsfeiring på den måten man gjør, for så rett etterpå å komme med det her. Det er en ganske merkelig kommunikasjon og håndtering fra regjeringshold, rett og slett. Og jeg lurer også på liksom, hva er de juridiske konsekvensene. Regjeringen kommer med mange råd, anbefalinger, bør og så videre. Altså, det er veldig få påbud fra regjeringen. Alt skal jo avgjøres da lokalt. Men hva når det da er lokalt man avgjør det? Hvor kommer da til slutt hvem skal stå for kostnaden? Er det her en måte hvor regjeringen bare anbefaler, og så må kommunen, lag, foreninger, næringsliv stå for alle kostnadene? Eller det er en del sanne spørsmål som jeg lurer på meg. Hva vil det her ha å si for fremtidige politiske saker om en stund? Det er ikke sikkert kommuneoverlegen eller kommunedirektøren kan svare på det, men det er i hvert fall en del, en del sånn usikkerhet rundt det, på hvilke langsiktige konsekvenser det kommer til å få når regjeringen kommer med sine råd, bør, anbefalinger, og da kommunene gjennomfører. Takk. Ja, takk til Johan Johansen, De Grønne. Da er det Håvard Tafjord fra Høyre. Vær så god. Ja, takk, ordfører. Jeg kan kanskje oppklare noe av det som bare sånn het med en gang. For regjeringen har jo gjennom nesten hele pandemien gitt råd og anbefalinger, men ved den siste oppdateringen nå i år, så er det jo også forskriftsfestet en del regler fra regjeringen sin side, sånn at det ligger på en måte en straffebestemmelse i også i en del av de bestemmelsene som blir gitt av regjeringen. Og det er jo også noe av det som er med forskriftene her, at det ligger jo da et ris bak speilet ved at man kan bli straffet dersom man overtreder den lokale forskriften. Så det er jo ikke noe, det er jo ikke noe sånn at man på en måte skyver ansvar eller slikt til kommunene, men tvert imot at man gir kommunene mulighet til å vedta forskrifter som er tilpasset kommunen og det området kommunen ligger i. Og det var egentlig det jeg hadde litt spørsmål om, fordi jeg jobber jo til daglig i politiet, og vi hadde en diskusjon i løpet av dagen her, fordi at en del av kollegaene mine var litt sånn frustrert over at flere kommuner nå vedtar lokale forskrifter i Østfold-kommunene. Og det som er litt sånn utfordringen med det, da, det er jo at disse
ikke like. Det er ulike tiltak i de forskjellige kommunene, og det kan jo selvfølgelig være faglig fundert fra kommunelegene sin i de respektive kommunene. Men det har en utfordring med tanke på håndheving. Og selv om Fredrik Holm var litt snill og mente at politiet ikke skal ut og lete etter de som overtrer smittevernloven, så gjør faktisk politiet det, og de bøtelegger folk. Og man bøtelegger også med hjemmel i de lokale forskriftene. Og det som er litt sånn vanskelig med de forskriftene her nå, er at når man kjører gjennom Østfold og kanskje jobber i en kommune og bor i en annen, og er kanskje innom noen ganger i en tredje og en fjerde kommune, så som jeg kan fort være i løpet av en uke, så har man plutselig en to og tre og fire forskjellige sett lokale forskrifter man skal forholde seg til. Og derfor har jeg egentlig et spørsmål til ordfører, og kan sikkert videreformidle det videre, om dersom man skal forlenge denne forskriften her da, etter at denne går ut, om man kanskje i noe større grad kunne samarbeide med nabokommunene, slik at man får litt likere regelverk som gjelder. Kan man for eksempel ta dette med hjemmekontor, da, så bor jo vi nå i en kommune hvor det ikke er pålegg om hjemmekontor. Men kommunen jeg har mitt arbeidssted, har, hvis den blir vedtatt i dag eller i morgen, så har de et pålegg om hjemmekontor. Og da er det jo litt sånn at man, hvilket regelverk er det man skal forholde seg til, den enkelte, og dette blir vanskelig for Østfold-innbyggerne da, å forholde seg til. Og det gjør det også vanskelig å håndheve forskriftene, fordi at man veldig lett kan peke på rettsvilfarelse, at man rett og slett ikke har forstått regelverket. Så det er en henstilling og et spørsmål egentlig, ordfører, om man ikke i større grad kan ta opp telefonen og sende noen mailer rundt til de andre Østfold-kommunene, slik at man får noe likere regelverk så lenge det er tilpasset smittesituasjonen i området. Takk. Ja, takk til Håvard Tafjord, Høyre. Da gir jeg ordet til kommunedirektøren for oppklaring. Vær så god. Takk for det, ordfører. Det er klart at vi ved neste rullering kan snakke sammen mellom de ulike kommunene, i hvert fall i den regionen som vi tilhører, som vi har det mesteparten av pendlingen mellom oss i, da, for å kunne lette det. Så er det jo sånn at det er lokale forskrifter, det er kommunestyrer i hver kommune, det er kommuneoverlegger i hver kommune, det er ulik smittesituasjon også bak tallene i hver kommune, som kan medføre at man har behov for ulike tiltak og ulike påbud. Og det må det på en måte være rom for i forhold til de vurderingene man skal gjøre i et lokalsamfunn. Men i forhold til det du sier med å ta kontakt med andre for å få en størst mulig likhet, det er jo absolutt noe vi kan gjøre. Jeg vet jo at for eksempel hvis Fredrikstad Sarpsborg gjorde det i forhold til sitt forskriftsarbeid før jul, de har forsøkt det nå igjen, men avstanden mellom forskriftene denne gangen, gitt det som skal på en måte vedtas i morgen i begge byer, vil kunne bli større enn det var den 17. på grunn av at man har ulik smittesituasjon bak tallene. Men å gå en runde for å se hvordan vi kan harmonere, det er en god idé. Ja, takk til kommunedirektøren. Da er det Per Egil Jensen, Fremskrittspartiet, som har bedt om ordet. Vær så god. Takk, ordfører. Takk kommunelegen for en veldig god orientering, veldig tydelig. Jeg vil også støtte MDG sitt syn på dette med hva regjeringen har gjort og hva regjeringen forårsaker. Fordi jeg føler jo at de forskjellene som nå er i kommune-Norge, det skyldes jo kun regjeringens tafatte behandling av det hele. Da må det bli sprik nedad i kommunene.
Men jeg tror det blir veldig bra, det er en forskriften som er foreslått her i Halden for vårt vedkommende. Og jeg er glad for at vi som politikere kan være med og påvirke dette og bestemme hvordan det skal være. Det er det minste vi kan gjøre egentlig i denne alvorlige situasjonen. Så FRP støtter forslag til vedtak. Takk. Ja, takk til Per Egil Evensen, Fremskrittspartiet. Fredrik Holm, Høyre, vær så god. Takk for det, ordfører. Ja, først, jeg glemte å si det i stad, vet du, at jeg er veldig glad for at den forskriften her er datofestet. Da har vi et tidspunkt å forholde oss til, og så får vi heller gjøre en ny vurdering dersom vi trenger å forlenge denne, men da har vi i hvert fall et tidspunkt å forholde oss til, og det er på en måte de politiske myndighetene som har valgt til å styre enten nasjonalt eller lokalt, som har hånda på rattet. Det liker jeg godt. Her linker vi det opp til regjeringens anbefalinger, som igjen bygger på de politiske avgjørelsene som tas på bakgrunn av de smittevernsfaglige rådene som kommer da i første rekke av Folkehelseinstituttet og Helsedirektoratet. Så skal ikke jeg gjenta vår kjære helseminister, som har redegjort godt de siste par dagene på hvorfor dette her kan komme fort, og hvorfor det kan virke litt klønete håndtert. Men det er sånn at smittesituasjonen både i regioner og nasjonalt endrer seg veldig, veldig raskt. Og de rådene som politisk nivå får, de kommer gjerne da et døgn før politikken fatter sine vedtak, som igjen fører til at utførerleddet må agere. Det er litt det som har skjedd her også, at regjeringen kom med sine anbefalinger på søndag, og allerede i går så fikk vi et varsel om at det skal kalles inn til et formannskapsmøte i dag for å ta stilling til disse rådene. Det er krevende og det er vanskelig, men det er vår rolle som folkevalgte. Når det gjelder at hvorvidt det er regjeringens skyld at det er litt forskjellig praksis, og hvis jeg drar den tanken litt langt, at det er regjeringens skyld at det er mer smitte i noen regioner enn andre, så vil jeg på det sterkeste tilbakevise dette. Vi kunne selvfølgelig hatt en regjering som hadde satt på bremsen med en gang for hele landet, når man fikk et stort utbrudd i Indre Østfold tidligere i høst. Det valgte man ikke å gjøre. Man overlot myndigheten til det lokale nivået. Vi er stort sett glad i lokaldemokrati i Norge. Og så er det ikke før man ser at det begynner å nærme seg nasjonale proporsjoner på smitten, eller i hvert fall virkelig store regionale smitteutbrudd, som har ført til at man da har kommet med sterkere anbefalinger eller føringer fra regjeringens hold. Det synes jeg er greit, slik at man klarer å ta hensyn til de forskjellige regioner rundt omkring i landet. Det skulle bare mangle om ikke de regionene og de innbyggerne i kommuner som er flinke til å følge alle smittevernstallene hele tiden, som klarer å holde smitten nede, selvfølgelig skal de slippe unna de mest drakoniske tiltakene, som man kanskje må sette i verk der hvor det smeller litt mer. Når det gjelder regjeringens ansvar for den økonomiske byrden som måtte komme her, det være seg på Halden kommune eller virksomheter innad i Halden kommune, så klarer ikke, som Johansen også stiller spørsmål om, så klarer ikke jeg helt å se at de tiltakene som er listet opp i den forskriften her, at de vil påføre Halden kommune noe stor økonomisk last. Hvis jeg skal prøve å tolke det et stykke på vei, i hvert fall, så er det det vil bli trøblete for bingohallene, det vil bli, kan bli enda litt trangere for brygga og kultursal. Treningssenterne lever stort sett på abonnementer. Det kan selvfølgelig hende at det er noen som fryser abonnementene sine i en periode, forhåpentligvis ikke mer enn 2 uker, slik at man lider noe økonomisk tap der for treningssenterne i byen. Det er en kjedelig bieffekt av den pandemien vi står i, at det er flere virksomheter som lider økonomisk last og som strever. Både små private næringsdrivende, større bedrifter, det er mange. Kompensasjonsordningene for de forskjellige bransjene og diskusjonen rundt disse, den vil nok pågå i lang, lang tid,
også lenge etter at vi er ute av pandemien. Men når vi har et smitteutbrudd som vi har i vår region nå, så tror jeg det første pri må være å slå ned den smitten, slik at nedstengningen og det økonomiske tapet for bingohallene og Remmens svømmehall blir så lite som mulig. I det lange løpet så tror jeg det er god økonomi å sørge for at de kan åpne igjen så fort som overhovedet mulig. Så det var mine betraktninger rundt de innspillene som er kommet fra representanten Johansen og Evensen, spesielt rundt regjeringens rolle i den forskriften vi behandler her i dag. Takk. Ja, takk til Fredrik Holm Høyre. Da er det Linn Laupsa, Arbeiderpartiet. Vær så god. Jo, takk for det, ordfører. Arbeiderpartiet støtter også den forskriften som ligger her som forslag fra kommunedirektøren. Og så er det selvfølgelig ikke med lett hjerte at man setter såpass begrensninger for folks frihet, men det er jo faktisk den eneste måten at vi i fellesskap gjør et løft for å holde smitten nede. Og det innebærer jo begrensninger av den individuelle friheten. Og det er klart det er en tid som det er her også hvor man ser hvor viktig fellesskapet er, og at vi gjør ting felles, og at alle bidrar på den dugnaden som jo settes i gang. Og så skjønner jeg godt, vi går inn i 2021, og det er tungt å starte med nye tiltak, at man veldig gjerne skulle ønske at situasjonen var annerledes. Men ved å strenge, eller gjøre tiltakene enda strengere, så er det klart at så håper vi å korte inn tida også, for hvor lenge de må vare. Så er jeg mye enig i ting som har blitt sagt her, særlig dette her som går på lokale tilpassninger, for det er klart, bor du i en kommune hvor det er lite smitte, så er det urimelig hvis man skal måtte gjøre alle de eller like strenge tiltak som i en kommune med høy smitte. Så det er fint at man kan ha lokale tilpasninger. Og hvem som støtteordninger og diverse, jeg er enig med Fredrik Holm at jeg tror det vil foregå i lang tid om man ser på kompensasjonsordninger for kommunene og for næringslivet og andre aktører som lider under koronaen og hvordan man selvfølgelig skal møte det på en best mulig måte, og den diskusjonen foregår jo da først og fremst på Stortinget med de partiene som er der. Så må jeg få takke Kjersti, altså kommuneoverlegen, og alle smittesporerne, og de som jobber på Os, og de som jobber på Svinesund for den jobben som gjøres, for det gjennom hele jula og fremover, jeg var en av de som på grunn av forkjølelse i desember tok en koronatest, og på en måte hvordan de møter deg med godt humør, med køer og sånn der nede, er helt enestående. Jeg synes de gjør en fantastisk jobb. Så all takk til de som står på dag og natt omtrent for at det her skal gå seg til. Men vi støtter som sagt forskriften og kommunedirektørens innstilling. Takk. Takk til Linn Laupsa, Arbeiderpartiet. Da er det Per Christian Dahl, Pensjonistpartiet. Vær så god. Ja, takk ordfører. Jeg vil også berømme kommunelegen og lokale smittesporet, de som jobber med det. Det er stor tiltro til lokale tiltak, og vi fra Pensjonistpartiet vil støtte de. Det vi er litt bekymret for, og vil henge meg på både det representanten Johansen og representanten Evensen har vært inne på. Spørsmålet er jo hva det hjelper. Jeg føler vel at vi kanskje burde ha snudd hele saken litt på hodet. Vi blir anbefalt av regjeringen å iverksette lokale tiltak. Hva om vi som kommune kanskje anbefaler regjeringen og så setter i gang sterkere tiltak? Da tenker jeg mest på arbeidspendling, kollektivtrafikk og så videre. Når man ser arbeidspendling bli fløy inn, tar en koronatest og går rett på en buss og ut i samfunnet før man i hele tatt har fått svar på om man er smittet. Vi ser senest i avisen i dag fra kommunelegekontoret at det er 3 av 4 nye smittede kommer fra utlandet. Og det er jo spørsmålet hva som hjelper hvis jeg og øvrig formannskapet sitter hjemme alene og bruker munnbind i butikken og andre steder som vi stort sett gjør, som halvdelsere blir flinkere og flinkere til. Det er jo spørsmålet hva hjelper det. Vi har hatt en runde tidligere i år. Og vi er nå på gang kanskje verre enn vi noensinne har vært i Halden.
Men vi, som sagt, fra Pensjonistpartiet, så vi støtter de lokale tiltakene. Vi har stor tiltro til den lokale jobben som blir gjort. Det er bare også en kommentar til representanten Holm. Jeg tror du bør snakke med de som driver treningssenteret. Etter hva jeg forstår, så har de mistet opp til 30-40 000 av de medlemmene som man hadde før denne pandemien satt i gang. Så det er nok store konsekvenser også for treningssenterne på lik linje, dessverre, som det er for restaurant, pub, bingoer og alle andre. Så det synes jeg vi må ha med oss, at det er store vanskeligheter for mange. Så jeg er glad for at det blir avlyst kulturaktiviteter og andre aktiviteter, som selv om det er fastmonterte seter, og man kunne ha inntil 50, så ser jeg noen som er fornuft avlyser, og det synes jeg er bra, fordi at nå tror jeg vi må virkelig ta et kollektiv for å få orden på dette. Så fra Pensjonistpartiet sier, så vil vi stemme for det som er foreslått lokalt. Takk. Ja, takk til Per Kristian Dahl på Pensjonistpartiet. Det er Jens Bakke, Senterpartiet. Vær så god. Takk, ordfører. Ja, Senterpartiet vil også støtte dette forslaget til ny lokal forskrift. Bare noen tanker rundt tida fremover. Vi skal altså et forskrift som skal gjelde i 2 uker fremover. Pandemien kommer ikke til å være over om 2 uker. Vi har problemene med oss frem i hvert fall til sommeren, kanskje enda lenger. Og da tenker jeg at det er av hensyn til allmennheten så er det viktig at vi har en ganske klare linjer i hvilke tiltak som er viktige og hvilke tiltak man skal følge med, og at det ikke blir for mange håp og spredt i tiltakene som følger av dag-til-dag utviklingen på smittetallene. For dette har vi med oss videre fremover. Det blir en tung vinter og en tung vår. Så får vi håpe at vaksinasjonen etter hvert kommer til glede også for Halden-samfunnet. Det begynner i disse dager, og vi gleder oss over det. Takk. Ja, takk til Jens Bakke i Senterpartiet. Den første vaksinasjonen her i Halden, den vil vi ha i morgen kl. 8 på Berlheim. Altså dere vet det, så da er vi i gang. Fridtjof Dalen. SV, vær så god. Takk for det, ordfører. Nei, det er fint å høre at det er sånn stor enstemmighet om at forslaget om forskrift fra kommuneoverlegen og kommunedirektøren blir enstemmig vedtatt der. Det er kjempefint. Det var bare en liten ting jeg tenkte jeg skulle nevne. P. Kristian Dahl var innom det. Det her med bruk av munnbind. Jeg ser at i forskriften så står det at dersom det ikke kan være mer enn 1 meter avstand uten å gå, eller i tillegg til nært når man passerer andre, både på offentlig sted, butikker, kjøpesenter og andre steder, så skal man bruke munnbind. Og vi som er ute, eller i hvert fall nå ute, ser vi at det er en del som bruker det. Forskriften er som en oppfordring til at flere bruker munnbind når de er ute. For vi vet at smitten den kan komme fort og raskt. Og jeg vet ikke om kommuneoverlegen kan si noe om det, om det er mer forventning om at flere skal bruke munnbind. Så befolkningen har noe konkret å forholde. Ja, takk til Fridtjof Dalen. Skal vi gi ordet til kommuneoverlegen nå? Ja, det kommer til. Hva gjør vi det, Kjersti Jøsund? Ordet ditt, vær så god. Ja, nei, det er interessant at du tar opp dette med munnbind. Når jeg var i blant annet på Tistadsenteret like før jul, så var min konklusjon at haldenserne var veldig flinke til å bruke munnbind. Men jeg var jo der alltid sånn et kvarter før det stengte. Jeg rakk ikke så veldig mye annet heller. Men når jeg har vært gjennom juleferien og vært nede på litt andre tidspunkt, så må jeg si at det har bekymret meg. Det har vært perioder hvor jeg synes det har vært tett med folk, og jeg synes det har vært et svært lavt antall som har brukt munnbind. Ikke minst på de kanskje mest populære timene på dagen.
Og her står vi i stor kontrast til resten av fylket vårt nå, hvor det egentlig en veldig høy munnbindbruk. Riktig nok, sikkert på bakgrunn av lokale forskrifter, det skal sies. Men jeg tenker at det viktig å få munnbind inn i forskriftsform, for dette ikke bare en oppfordring lenger. Nå det et pålegg om å bruke munnbind i de områdene og de stedene hvor du offentlig, hvor man ikke klarer å holde den avstanden. Og det gjør man ikke nødvendigvis på de mest populære tidspunktene. Ja, takk til kommuneoverlegen. Det neste taler Johan Johansen i Grønne. Vær så god. Takk, ordfører. Jeg vil bare bygge litt videre på det Tafjord sa i stad, med litt likhet mellom pendlerkommuner. For det har jo også noe med importsmitte. Importsmitte er jo ikke bare utlandet, det er jo like mye de nærliggende kommunene som man har mye kontakt med. Og da vil jeg jo tro at hvis man vil ha ned et utbrudd i Halden, så er det jo viktig for Sarpsborg at de begrenser kontakt med Halden, og at man jobber egentlig. Man skal gjøre lokalt selvstyre, men for å få ned en pandemi så må man også da ha et nært samarbeid med kommuner rundt som man har mye kontakt med. Så det her med at man enten snakker regjeringsnivå eller kommunalt nivå, det fjerner jo egentlig en litt, sånn, litt større regionalt nivå, som jeg vil tro er ganske vesentlig for å begrense importsmitte som da skjer i nabokommunene. Så derfor følger vi i Miljøpartiet de bekymringene og de poengene som Tafjord tok opp, med at man bør kanskje se på å ha samkjøre seg litt mer med nabokommunene. For er det, selv om det er lite smitt i Halden en periode, er mye i Fredrikstad, så vil haldensere fort da kunne reise og jobbe i Fredrikstad, eller motsatt vei, og så kommer det den veien. I tillegg så er det i HNO, så står det da at det er fire smitta, var det vel i går da, så var tre av de fra røde land, Sverige, Danmark og Polen. Og det meste av smitten virker det som, det vet vel kommuneoverlegen bedre enn meg, men det er i hvert fall en del nyheter, så virker det som at veldig mye av smitten kommer fra utlandet. Og da synes jeg det er, vi som kommune har ikke noe annet valg enn å stenge ned, sånn er det jo bare. Men hvorfor skal vi da importere så mye smitte? Og så må da egentlig barn, unge og andre betale for det med å isolere seg. Det vil jeg si er en prioritering som har kommet ovenifra, som gjør at man ikke har noe valg lokalt. Det er en prioritering som jeg stiller spørsmål ved. Og sånn som her da, som NHA sier, av fire siste smitta i Halden, er tre av dem fra Rødland import. Og så stenger vi ned her. Når det da kan virke som at det ikke lokalt smittespredningen skjer. Og da må man også lure på, har tiltakene vi har gjennomført vært tilstrekkelig? Hjelper en nedstengning når vi importerer smitten utenifra? For det jo ikke hva vi gjør lokalt som er problemet, da det hvor man kommer fra som er problemet. Og treffer da egentlig den lokale forskriften? Det er jo også et spørsmål som er interessant å få belyst. Takk. Ja, takk til Johan Johansen. Jeg vet ikke om kommuneoverlegen har lyst til å kommentere det siste innlegget. Ja, jeg kan godt si litt kort om det. Og jeg skjønner absolutt bekymringen. Det var jo noe av dette vi så spesielt etter høstferien, hvor vi fikk mye importsmitte igjen, og som det viste seg også spredde seg i nasjonen, og også i regionen. Den smitten som vi har hatt over tid nå, de siste 7 ukene, den er nok årsaken av at smitten har fått etablert seg, både i kommunen vår og i regionen vår. Det har vært lite ny importsmitte. Vi har stort sett blitt smittet på arbeidsplasser eller sosialt i andre kommuner eller lokalt her i Halden. En av fem har jo som nevnt ukjent smittevei, og der har man ikke klart å finne ut rett og slett hvor smitten har kommet ifra. Det som gjelder disse tre av fire som kommer fra land, der skal vi huske at de i karantene. Så akkurat de tre har svært få nye nærkontakter. Det derfor vi har 10-dagers karantene. Men det også veldig viktig at den karantenen overholdes når de kommer fra Rødland.
Og så lenge de gjør det, så er det få nye nærkontakter, og vi klarer å ramme inn smitten til eventuelt kun husstanden, uten at denne går videre. Bare så det, så vi har med oss den biten da. De går ikke ut i samfunnet de første 10 dagene. Det skal de ikke gjøre. Da er det brudd på forskrift hvertfall. Ja, takk til kommuneoverlegen. Da er det Elin Alexander som har bedt om ordet. Vær så god. Høyre. Ja, takk ordfører. Jeg har lyst til å ta opp et par ting som ikke har vært snakket så mye om her. Og det ene er jo dette med vaksinering. En av de tingene som også er kjempeviktig antageligvis i de 14 dagene vi har nå, det er å få dempet smitten såpass mye at de som også skal vaksinere, altså vi skal ha helsepersonell, vi skal ha personer som skal vaksinere. Og da er det viktig at vi ikke får en topp på smitten, eller en høyere topp på smitten. Så det er også en motivasjon i seg selv i forhold til å holde smitten nede så lavt som mulig. Og så tenker jeg, flinkere vi er nå, og flere vi får vaksinert, fortere kan vi åpne samfunnet innenfor trygge rammer. Det synes jeg er viktig at vi politikere har med oss ut i kommunikasjon. Og så tenkte jeg litt i forhold til, jeg ble litt overrasket da når politikere snakker om en tafatt regjering midt i en vanskelig pandemi. Og det håper jeg på en måte ikke er det vi kommuniserer ut, for å få folk til å forstå dette. For vi trenger ikke å skape på en måte politikk av dette. Vi står i en pandemi, vi står i en alvorlig situasjon. Og så tror nok jeg, når vi kommer så langt, at vi kan begynne å evaluere, så er nok også regjeringen der, at det var mange ting de kunne ønske å ha gjort annerledes, hvis de visste bedre. Og så har jo, i hvert fall jeg, full tillit til de rådene som gis fra helsemyndighetene sentralt, både direktoratet og Folkehelseinstituttet, blir følt. Og jeg håper dere følte meg litt på den debatten som var i går, for der kom det ganske tydelig fram at FHI har gitt faglig råd den ene dagen som ikke holdt 2 dager etterpå. Og det er klart at vi er i en pandemi, og så må vi også huske på at vi har fått en pandemi som også, og den har vi også fått inn i Norge fra Storbritannia blant annet, som smitter raskere. Den har ikke et mer alvorlig konsekvens i forhold til behandling, men den smitter raskere. Altså her er det veldig, veldig mange ting å ta innover seg, men ting endrer seg. Og jeg tror vi hadde kritisert regjeringen like mye hvis vi hadde satt inn sterkere krutt uten at det hadde vært nødvendig. Og vi har jo hørt, hvis en hører debatter over landet, når en tar regjeringen på en måte kommer med påbud, at det er faktisk en del kommuner rundt i dette landet som blir meget provosert over at den får et påbud som noe som omtrent ikke handler om dem selv. Så her er det, jeg synes Linn hadde et veldig godt innlegg i forhold til nettopp det geografiske og den lokale viktigheten. Og så skjønner jo jeg både hva Håvard Tafjord sier og Johan i forhold til at vi må snakke sammen, og det regner jeg med blir gjort nå. Men jeg tenker at å drive og fordele skyld akkurat nå, det er ikke tida for det dere. Vi politikere må på en måte også i Halden, selv om vi er uenige, prøve å stå litt grann sammen i forhold til pandemien, så blir det en evaluering, og da tenker jeg at det kommer til å skje i regjeringen internt, det kommer til å skje på Stortinget, og det kommer til å skje i lokaldemokratiet. Hva kunne vi gjort bedre? Hva har vi lært av dette? Jeg synes ikke tida nå for å slakte en regjering som har jobbet døgnet rundt sammen med Folkehelseinstituttet, sammen med direktoratet, sammen med partene i arbeidslivet, sammen med både på arbeidsgiversiden og arbeidstakersiden, den synes jeg må komme når vi er på en måte landet. Jeg ser også at regjeringen kunne gjort ting med fordel på en annen måte, men det er ikke tida for å begynne å kritisere. Vi som politikere har et overordnet ansvar, sentralt og lokalt, og prøve å stå litt sammen og ikke lage politikk av det, men ha det på det nivået det handler om, og det er å
komme oss ut av denne elendigheten og begynne å leve fritt igjen og gå ut og ta den ølen som Linn snakket om på forrige møte. Som vi gleder oss til alle sammen. Takk. Ja, takk til Elin Alexander Høyre. Det var ikke vanskelig å være enig med mye av det innlegget der, for så vidt. Vi gleder oss alle sammen til vi igjen kan gå ut og sosialisere oss og ta rull og kose oss og hygge oss. Håvard Tafjord, Høyre, vær så god. Ja, takk. Ja, jeg tror også det kan være greit å bare peke litt på at smitteverntiltak følger nok ikke partipolitiske skillelinjer. Det er nok helt andre ting som skal stanse denne pandemien, og det er at man forholder seg til den kunnskapen som til enhver tid er tilgjengelig, og så må vi politikere bruke den, enten vi er lokalpolitikere eller sitter på Stortinget eller i regjering. Jeg har noen tanker om forskriften. Jeg skal ikke komme noen forslag til endring av forskriften, men jeg har noen tanker om hvordan vi skal tenke litt fremover dersom det er behov, og det vil jeg tro det er, for å forlenge lokale tiltak. Det er jo knyttet litt opp til hvordan man setter dette sammen. For jeg tenker vel at man i størst mulig grad bør skjerme det som er generelle folkehelsefremmende tiltak. Og i denne forskriften så er det jo da treningssenter og svømmehall som blir noe lidende. Og som kommunelegen også sa innledningsvis her, så er det kanskje ikke det å være i en klorfylt svømmehall det verste stedet man kan være under en pandemi, med tanke på at det er klor i vann og luft der som. Så om man kunne forsøke, og når man jobber med dette i ukene fremover, at man ser litt på hvordan man kan være kanskje like treffsikker, men at man også tenker folkehelse i hvordan man legger begrensninger på mennesker. Og da vil jo typiske idrettsaktiviteter være positivt. Også må man kanskje se det at det å samles mange i konsertsaler eller i innendørs idrettsarrangementer og sånn, selv om det er begrenset til 50, at man kanskje må se at akkurat det må vi for en periode la være, fordi at vi vet at smitte er altså at man smitter lettere innendørs da. Så det er mer en liten oppfordring til at man i enda større grad tenker folkehelse, og at man at folk som driver med egen idrett og forsøker å holde seg frisk og rask midt oppi pandemien, blir prioritert foran da kultur eller trossamfunn eller andre eller samlinger innendørs. Takk. Ja, takk til Håvard Tafjord, Høyre. Det er Johan Johansen, De Grønne. Vær så god. Mikrofonen. Johan, ta på høyttaleren din. Nei, takk. Takk, ordfører. Jeg tok ned hånda i stedet for å ta på høyttaleren. Beklager. Det var en kort kommentar til Alexander. Så i hvert fall som jeg har hørt, så har vel alle sagt innledningsvis at de støtter forskriften. Alle har vel sagt at de følger alt regjeringen sier. De følger de råd, de anbefalinger, de påbud som kommer. Men det må jo fortsatt være lov til å stille spørsmål og komme med noen bemerkninger. Det er jo ikke illojalitet. Så ja, bare den kommentaren. Vi støtter forskriften hvis de følger det regjeringen sier. Men vi må faktisk som politikere ha lov til å stille spørsmål og komme med bemerkninger.
uten å bli anklaget for det. Takk. Ja, takk til Jan Johansen, De Grønne. Per Egil Evensen, FRP. Takk for det, ordfører. Jeg vil igjen støtte representanten fra MDG i det han sier. For det er slik at vi må jo få lov å uttale oss om dette her. Og som han også påpeker, vi er jo enige i forskriften. Men vi må få lov til å uttale oss uten at det er en voldsom kritikk av en regjering. Vi står midt i en alvorlig pandemi, og hvis man da ikke skal ha synspunkter om hvordan dette blir håndtert sentralt, da vet ikke jeg. Da forstår jeg ingenting av politikk og demokrati lenger. Så nevnes det at man skal ha en skikkelig gjennomgang og evaluering i ettertid. Ja, det gjør man jo mange ganger, men det hjelper ikke smittefaren vi har her nå. Det er ingen evaluering som fjerner noe smitte. Takk. Takk til Per Egil Jensen, FRP. Per Kristian Dahl, vær så god. Ja, nei, jeg jo synes vel det er på sin plass å si det at vi er jo enige i Halden. Vi støtter jo regjeringens forslag, og vi støtter de lokale forskrifter. Det som min kritikk gikk på var jo at jeg synes regjeringen ikke går hardt nok ut. Man ikke trår til med harde virkemidler, for det ser jo ikke ut som det som har blitt gjort så langt. Muligens ikke har hjulpet nok, det er litt vanskelig å si. Det er jo gjerne sånn at man må forvente at noen av regjeringens representanter, de som tilhører i partiene, da, går i forsvarsposisjon. Så det får man bare gjøre, men jeg tror ikke man skal fortelle hva andre skal si når man ønsker å mene at man synes regjeringen kanskje ikke har gjort nok, så bør man også på sin plass å si det. Det viktige er jo at jeg vil tro at enstemmig formannskap støtter de lokale tiltakene og gjør så godt vi kan lokalt. Og så må vi da, i hvert fall vi som ønsker det, be regjeringen også innføre kanskje enda strengere tiltak sånn at det blir mindre smitte mellom kommuner og mellom land. Takk. Ja, takk til P. Kristian Dahl, Pensionistpartiet. Linn Elisabeth Råke Andersen, Rødt, vær så god. Takk for det, ordfører. Nå har jo alle partiene vært inne og sagt veldig mye, så da får jeg også komme igjen og si at Rødt også støtter den forskriften. Jeg er dels enig med det Håvard Tafjord sier om folkehelse, men for meg så er det viktigste at vi på en måte har strenge nok tiltak nå, sånn at barn og unge som er i en veldig sårbar situasjon, som på en måte blir straffet i alle bøver og kanter under denne pandemien, er de vi må åpne opp på først. Så jeg håper at alle kan være innmari flinke nå, sånn at vi kan ivareta de sårbare barn og unge. Jeg sitter på jobb nå, for eksempel, i et veldig kaldt rom, hvis jeg ser veldig misfornøyd ut. Fordi det er noen som trenger å bli tatt vare på, selv om vi aller helst skal unngå å se hverandre. Ja, takk. Ja, takk til Linn Elisabeth Råke Andersen, Rødt. Det var trist å høre at du sitter i et veldig kaldt rom. Da. Vi har det godt og varmt her, da. Så det var ille. Men Elin Sleksander, Høyre, vær så god. Takk, ordfører. Ja, ja. Jeg synes det har kommet utrolig mye bra her. Det jeg reagerte på, det er å kalle en regjering som jobber dag og natt. Det hadde nok vært uavhengig hvilken regjering det hadde vært, for de hadde nok tatt ansvar uavhengig hvem som har suttet i regjering for tafatte i en situasjon hvor ingen har tatt juleferie. Ingen har på en måte slappet av helt tatt, men de prøver å jobbe etter. Så godt de kan ut fra faglige råd og myndighet. Og så synes jeg kanskje det kom noen ord og uttrykk som jeg ikke synes noen som er min rett til å si. Men jeg har lyst til å dreie det litt om på det vi egentlig skal snakke om. Min store bekymring nå, eller det er jo mange, men en av dem er faktisk ungdomsskoleelever. Og grunnen til at jeg sier det, det er jo det at der er det jenter og gutter som er i en forferdelig i en alder med mye hormoner, mye som dere som jobber i ungdomsskolen vet jo hvordan det er, og mye skjer, all fritidsaktivitet tas bort, og annen aktivitet
blir forsterket, og da snakker jeg om den aktiviteten som er vanskelig for foreldre og andre myndighetspersoner å kontrollere, og det foregår på Facebook, innenfor spill, innenfor de tingene. Så det er helt klart det er min store bekymring. Nå skulle fotballen og del ting komme opp og gå til uka, det blir utsatt i enda 14 dager, og det er klart at vi har mye å jobbe for å, når det gjelder å få den pandemien ut, og normal hverdagen inn. En ting er oss som sitter ensomme og alene innimellom, som er voksne og kan håndtere det, men det er faktisk en del ungdom som sitter på rommene sine nå, og driver med helt annen aktivitet, og det skremmer meg. Og det er vanskelig for foreldre å kontrollere. Det kan nok dere som lærere si mye om, men jeg får også noen rapporter på det, at dette er nesten en håpløs situasjon for foreldrene å håndtere. Og da snakker jeg om de foreldrene som kanskje har ressurser til å håndtere det. Det er ikke alle foreldre som har det heller. Så det er min store bekymring. Ellers så støtter jeg selvfølgelig alt som har vært sagt. Jeg er kjempeimponert over kommuneoverlegen og hennes ressurser i forhold til hva som ble gjort. Og jeg tror vi har all grunn til å være stolte. Men hun tør å kalle en spade for en spade når vi synes at det er jo ikke så mye smitte i Halden. Og så klarer hun å få oss til å forstå alvoret. Det synes jeg er kjempebra. Så nei, vi må bare... Så mener jeg fortsatt at evalueringen tar vi etterpå. Og da er det ikke for hva vi har gjort, det kan vi ikke gjøre noe med, men hvordan vi kan håndtere sånne situasjoner i fremtiden. Ja, takk til Elin Alexander. Det er jeg helt enig i. Vi får ta en evaluering når dette her er over. Og håper at vi skal ta den ganske fort. men sånn litt ønsketenkning får man jo lov å komme med. Da er det ingen flere som står på talerlista her. Og det foreligger et forslag til vedtak fra kommunedirektøren at vedlagte forslag 4. januar 2021 forskrift om forebygging av koronasmitte i Halden vedtas. De som, da kan vi gå til avstemning, de som kan slutte seg til kommunedirektørens innstilling, de forholder seg i ro, og de øvrige viser det ved stemmetegn, det vil si med gjennom den ånden som vi ser på skjermen. Da er det enstemmig vedtatt, og det var veldig hyggelig. Så takk for en god debatt her. Og så benytte anledning av to ting jeg vil si her på slutten. Først vil jeg si godt nyttår til alle. Det burde jeg jo sagt innledningsvis. Men det får komme nå i stedet for, så er det i alle fall sagt. Jeg håper at du får et riktig godt nyttår. Og et bedre nyttår, det er viktig. Og et koronafritt nyttår etter hvert. Og så vil jeg også med litt anledning til å takke administrasjonen og kommuneoverlegen for en fantastisk jobb som gjøres for å holde smitten nede i Halden og ha kontroll og oversikt. Det gjøres en kjempestor jobb. Det er også blitt sagt her av representantene. Svinesundsenteret, Os-senteret, hvor man tester et stort antall mennesker hver dag. Er den samme hyggelige fremtoningen og vennlige måten å være på, uansett hvor mange biler som måtte stå i kø. Måten man håndterer de smittede, og måten de håndterer de som testes på, det er fantastisk bra. Og smittesporingen, hvor man jobber dag og natt for å få opp en oversikt over smitten, og kan forhindre at det sprer seg videre i vårt lille samfunn. Tusen takk til dere alle sammen. Dere gjør en fabelaktig god jobb. Og det nikkes her i rutene, ser jeg på skjermen, og det er veldig bra. Jeg har alle politikerne bak meg når jeg sier dette. Og da er vi nå ved veis ende og kan avslutte dette formannskapsmøtet. Takk for en fin debatt, og
ja, jeg vil ikke ønske dere vel hjem, for dere er jo alle sammen. I alle fall en fortsatt god kveld. Ha det godt. Ha det bra.